Kåre, da det klart at Alex Gersbakk har signert for Rosenborg. Hvorfor har vi hentet en 18-åring fra Australia? For at han en god fotballspiller, og har spisskompetanse som gjør han til at han kan bli en veldig god venstreback for Rosenborg. Så bra med ball, stor fart, bra offens, bra en mot en både off og def, og det, nei, det har vært spennende. Nå har han spilt mye i Australia. Hvordan kan man sammenligne nivåene her? Jeg tror nok ligaen i Australia er sånn et ulik nivå på tippeligaen, så det er vel det samme. Altså, så er han jo en ung herremann som veldig mange i Australia skryter av og mener har et voldsomt potensial, og så får vi jobbe med å få ut det. Og hvor fort tror du han kan spille for oss? Han, som sagt, du sier han er ung, han kommer, han må jo ifitte seg her. Ja, men det er sånn, han har reist i 30 timer, og det er noen tidssoner der og sånn, så han, ja, mot Kristiansund, så tror jeg vi hiver han ut på her, og så er han jo god nok til å spille i tippeliga, det er han. Så får vi jo se hvor god han er. Ja, og er du god nok, så spiller du selvfølgelig. Ja, selvfølgelig. Det er jo ikke noe. Vi har jo hentet han hit for at vi trenger en spiller som kan spille i tippeliga, og det kan han definitivt gjøre, så er det jo opp til han hvor tidlig og hvor mye. Hvor stor utfordring er det at han er 18 år og kommer fra Sydney, altså han har jo sett jorda, og få han, ja, det er jo et stort steg å ta for en ung gutt. Ja, det er det, definitivt, og det skal vi skal hjelpe han med det meste, og hjelpe han med å bli kjent med Rosenborg, og ikke minst spillerne her, så er det en veldig bra gruppe som tar imot folk og hjelper dem til å finne seg til rette. Så, og Trondheim er jo en varm og fin by, så det har ikke jeg ikke noe redd for det, altså. Det, han kommer til å finne seg til rette, og så er det jo. Så han snakker jo, det er jo engelsk, så alle skjønner det, og han skjønner alle. Så det er ikke så mye, men vi må la han få litt tid. Han er en ung herremann som har, som du sier, flyttet et stykke.